Nå er disse to dagene i Danmark over, og hva er inntrykket ditt etter disse dagene? Jeg tror vi er glad de er over. Så vi har kjørt et tøft program de siste ukene, og vi visste at denne helgen her er akkurat på kanten, om det skulle gå eller ikke. Vi tok sjansen, og det har gått bra. Ja, dere har vært aktivt med, og da har det merket fra gått bort i løpene. Ja, så vi har forberedt om å kjøre sånne løp her. Det er ikke noen problem. Ja, de har kjørt 2-3 etappløp på rappen, om å si det sånn. Vi vet aldri hvordan det skal slå ut i såpass store løp. Men alt i alt gikk det rimelig bra. Dere forsøkte på slutten i år også? Ja, helt klart. Så det var vel lykket i fjor, så nå så de at vi hadde flere ruttere. Så jeg tror vi har vist her allerede nå at laget har blitt mye sterkere enn i fjor. Fredrik Willmann sitter med i finalen og de andre, så det er bare kjempegøy. Og alle vet hvem dere er? Ja, der fikk vi merke når vi ikke hadde noe med i brudd i dag. Så. Men ja, vi forblir rolig, ikke noen panikk, så det er et langt løp. Det var to ruttere med som hadde kjørt 200 km i brudd i går, så da må du gamble litt på det. Så ikke noen grunn til panikk. Ja, vi opplevde en stygg situasjon i går, der Stian Sommerseth gikk av salten. Ja, men si det sånn, bildene ser mye verre ut enn det er i virkeligheten, så Stian har det kjempebra. Så han er på sykkelen igjen? Han er på sykkelen igjen. Ja.